Her er vi på Scratch Online, og her har jeg publisert spillet Flappy. 1990 Flappy, så her kan jeg jo spille det. Og vi har noen highscore her, så når du spiller det på prosjektsiden her, så vil du kunne få highscore og gå høyere enn de her som er her. Det går an å se inn i og remixe det her spillet. Men man kan også linke det. Da kan man velge mellom å bruke iframe, som er her. Som jeg viste på nettsida mi. Hvis man bruker den der koden, så kan man legge det inn i en nettsida, sånn som det ser ut her. Og hvis man bruker linken som er her, kopierer linken, og så kan man lime den inn for eksempel på Facebook. Eller man kan legge det ut på Facebook ved å trykke bare på F-en der, etter å trykke på linken. Så det er hvordan man kan spille det her, spille online. Remixet, det tror jeg de fleste har skjønt hva det går ut på. Det går ut på lage sin egen kopi av spillet og endre på det. Og så hvordan du kan spille her og få high score i spill. Okay.